Det der, det en Rolleiflex. Skal vi fotografere hverandre nå da? Ja, der. Du kom ut på... Ja, vil du det? At jeg... Ja, dine var veldig fin. Kan jeg prøve å lage selvportrett? Den der passer på at den er ute. Ja da, det blir jo et veldig spesielt bilde dette her da. Jeg er egentlig litt for høy for det, men jeg kan prøve å knele. Ser du at jeg kneler nå? Med knæren? At jeg bøyer knæren? Nei. Nei, for da kan jeg gjøre dette. Da får du med hodet mitt. Vil du at jeg legger øynene ned mot linsa, eller skal jeg se ned slik? Du kan se som at du ser rett inn i kameraet. Nei, i speilet. Så du har ikke prøvd slikkapparat? Digitalt. Du gjør det, ja? Da går du glipp av mye artig. Ja, det tviler jeg ikke på. Mørkeromsarbeid, vet du, det er artigast, det. Ja, mitt forhold til fotografiet, det kan jeg si slik at det var min første lidenskap, og også mitt første fag. Og har vært teket med meg dette, ja, skal jeg kalle det fotografauge inn i poesien, slik at det ofte er fotografen som ser når jeg opptrer som billeddikter. Og diktene mine er jo visuelle. Jeg legger stor vekt på detaljer, på lys og skugge og på komposisjon. Det hadde vært kjekt hvis vi kunne sitte her inne og prate litt først, og så kommer nå hun... Fotografen vår har lyst til å ta noe stillbilde. Ja. Knut, vi kan kanskje begynne med å snakke litt om stedet vi er på og garn. Ja. Så du er født her like etter krigens slutt. 1945, ja. Ja, da var det jo nesten ingen andre som bodde her enn besteforeldrene mine og to brødre av morfar. Jeg tror det skapte for meg en veldig stor og givende oppleving av både nærlighet til naturen, til dyra, nærhet til flere generasjoner. Særlig mormor fortalte meg historier og sang for meg og fortalte meg eventyr og gamle viser, og som poet, som dikter, så lever jeg veldig sterkt på helt grunnleggende barndomsopplevinger i det vi egentlig kan sitte og se herifra, og med fjellet og fjorden og himmelen og stjernene om natta. Og jeg finner alt vesentlig i alle fall på denne scenen. Ja. Fotolinser da, og øyet mitt, de hjelper hverandre til å se bedre og forstå sammenhenger. Ikke bare detaljer, for detaljene er jo veldig viktige for å se helskap, for å kunne tolke, for å kunne se et menneske. Og for meg er det veldig, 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 veldig viktig å kunne se medmenneske. Det er også en annen side ved poesien min, at jeg har vært veldig opptaken av å løfte fram folk som faller utenfor, og gi en slags stemme til de stemmeløse, som det heter. Gjennom dette synet så tekner jeg menneskehandlighet, og dermed menneskeskjebner.
den treningen. Ja. Ja, vel.